Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en Plan With Me-video. Dette kommer til å være bloggserien i januar. Vi hadde noe lignende i fjor også, hvor vi tok for oss hobbyen vår planlegging i januar. Så vi tenkte vi skulle gjøre det samme i år, bare fordi det er en hobby vi har, og vi er veldig glad i det. Dette er kanskje ikke video for alle, men vi vil gjerne dele de videoene her med dere. Det her er happy planneren min. Det her er uka som kommer neste uke, altså uka som går fra 16. til 22. Det virker litt gærent. Fra 9. til 15. skal jeg planlegge faktisk. Vi er ikke så langt inn i januar at vi kan gå til midten allerede. Så jeg skal planlegge den uka her. Jeg skal bruke det kittet her som er fra Poe & Ari på Etsy, så jeg linker den butikken under her. Det her er et Frozen set. Har dere sett noe så vakkert? Det hørtes ikke ut som en ting som jeg pleier å si, men det er i hvert fall et veldig fint set. Det her er også litt sånn litt utenfor Frozen-universet, fordi her så kan dere se Jack Frost og Elsa, som liksom er et litt sånn romantisk par. Jeg vet at på internett nå så er det en sånn kampanje om at de har lyst til at Elsa skal få en kvinnelig kjæreste i neste Frozen-film. Og jeg er ikke imot det, jeg synes det hadde vært koselig. Men i hvert fall her så er hun da sammen med Jack Frost. De klistermerkene her kommer i en innkjøpsvideo som kommer ganske snart. Vi har bare ikke fått lagt den ut enda, men han er filmet sammen med en del andre klistermerker til Happy Planneren. Men nå skal vi i hvert fall begynne å planlegge. Denne planeren er veldig lik den vi pleide å bruke, som var Erin Condren. Men, så det er litt sånn der, hva skal jeg kalle det, litt sånn at man burde bli vant til det nye først. Men det skal ikke være noe problem. Jeg har tenkt at øverst her så skal jeg ha to-do-listene mine. Da følger jeg med sånne headere her. Jeg vet også at noen liker helst at det står på norsk, siden man er norsk. Men jeg synes ikke det gjør noe at det står på engelsk. Så da setter jeg bare en sånn helt øverst bortover hele her. Litt skjevt er det lov til at det skal være. Under der så skal jeg ha en av disse checklist-klistermerkene. Og da tenkte jeg at jeg skulle gå annenhver mørk og lys, bare fordi det er to forskjellige. Så begynner jeg med et lyst klistermerke. Da kan dere også se hvor skjevt jeg egentlig setter de hederne, for det blir ganske mye hvitt mellom der. Men det bryr vi oss ikke noe om. Under der så skal jeg nå ta en sånn today header og sette helt inntil her. Under den headeren så skal jeg ha en sånn full boks, og her er det jo så mange og fine å ta av. Men jeg tenkte jeg bare skal begynne å gå bortover sånn, og så lurer jeg på om jeg skal ha den i helga og den i helga. Under de store boksene her så skal jeg ha en av disse halvboksene. Det eneste jeg ser er at det bare er 6 med den, og det er jo 7 dager i uka. What to do, what to do? Det jeg lurer på om da, at jeg skal sette en sånn boks på mandag til fredag, og så skal jeg ikke sette noe, fordi at på lørdagen så tenkte jeg at jeg skulle ta, eller helgen så skal jo weekend-banneret ut, så da får ikke den halvboks, men da setter vi opp en halvboks i hvert fall mandag til fredag. Sånn. Så skal vi ha en littles header under der, for nå skal vi begynne å samle opp sånn som middag, YouTube-ting og andre små forskjellige ting som vi trenger. Det første jeg skal ha under er alltid sånn spis hva som jeg skal ha til middag. Det er da kniv og gaffel som er på det klistermerket. Så skal jeg også ha et sånt hjerteklistermerke,
Så har hun her et klistremerke hvor det er to føtter på. Det er jo veldig fint hvis du på en måte går tur, holder telling på skrittene dine, eller trening generelt. Det jeg tenkte at jeg skulle gjøre, er at jeg skal ta og så sette de på, men at jeg skal bruke det til å representere hvilken video som skal ut. Det kommer jo ikke til å matche liksom, det tegnet her i det hele tatt. Men da kanskje jeg har noen sånn filmklistermerker eller kameraklistermerker eller noe sånt i samlingen min som jeg kan sette over. Uansett så vet jo jeg på en måte hva det betyr. Så det er liksom det viktigste. Settet kommer også med de to lange stripene her med washi tape. Det er til å dekke over under her, så da gjør vi jo det. Det er selvfølgelig frivillig om du vil det eller ikke. Om du vil bruke dem. Noen synes at det er fint å dekke over, andre synes det er fint å ha det sånn som det er. Det lille rommet som er igjen her kommer jeg til å fylle ut etter hvert når jeg vet litt mer hva planene mine for denne uka er. Sånn at den får stå ledig så lenge. Så skal vi bevege oss opp på sidebaren her. Sidebaren, jeg tror ikke det er det det heter på norsk. Det er det det heter på engelsk, sidebar. Så det er jo greit. Jeg begynner med å sette den fullboksen som er igjen over her oppe. Da bare linjer jeg opp den med den svarte liksom, flaggetingen som er oppe som det sto januar på. Og så dekker den akkurat da tallet. Med det settet her så fulgte det en sånn hydrate klistermerke, som da skal at du skal liksom klisse av for hvert glass med vann du drikker i løpet av dagen. Jeg jobber fortsatt med å bli flinkere til å drikke vann, så jeg tar gjerne den inn her, for at den skal hjelpe meg å minne meg på det. Så er det en som det står habits på, som da er vaner. Her kan du for eksempel skrive opp trening, gå turer, for eksempel jobb. Det går jo an. Så da tar jeg den inn der. Og her er det også en sånn som det står. Det er blankt oppe, så du kan fylle ut hva du vil på. Og så er det da mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag nedover. Passer bra som middagsplanlegging hvis ikke du bruker de klistermerkene her. Du kan bruke det til jobbing eller ja, egentlig hva som helst. Jeg tenkte jeg skulle bruke det som vaskeoversikt, for å kalle det da. Hva vi må liksom gjøre rent den uka. Og helt nederst her, så kommer det til å bli satt et sånt halvklistermerke. Nå kommer den til å gå over søndag, men jeg synes egentlig ikke det gjør noe, fordi at søndag kan man ta fri fra vasking, synes jeg. Bare rett og rimelig. Så da er vi ferdig med sidebarn også. Da har jeg satt på alt sammen, resten unntatt, gjort ferdig helge her. For da skal vi sette på weekendbannere som skal få lov til å stå her. På Erin Condren så var det gjerne sånn at du kunne bruke K-en som sånn, at det var midt på. Det ser ut som det er det her også. Og så blir det da littles og disse tingene under der igjen. Da prøver jeg, da liner jeg opp den med de andre som jeg har på de andre dagene. Sånn. Som sagt, det rommet under her blir fylt inn etter hvert i uka, når jeg vet hva jeg skal og sånn. Sånn ble uka mi i Happy Planneren. Jeg er utrolig fornøyd med det settet her. Det var veldig, veldig fint. Det er litt sånn, det er jo en vanesak på en måte, for jeg er vant til å planlegge med Erin Condren set og sånne ting, så jeg er vant til det som følger med der og sånn. Men jeg liker det her veldig godt så langt, så det er absolutt ikke dumt. Da sier jeg bare tusen takk for at dere så på. Jeg linker butikken under her hvis dere vil ha et sånt set selv, så tror jeg kanskje hun har det fortsatt. Dere får gå inn og se. Ja, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det bra!